og til skyting så har Johannes Thines Bø gått fryktelig fort. For Bjøntegård 17 sekunder bak nå. Så får vi en som kanskje kan slå langrennstidene til Johannes Thines Bø, nemlig Martin Fourcade. En runde. Johannes Kyhn som tar ledelsen i mål med to runder. Sterk avslutning av tyskeren. Vesentlig raskere enn Skjevdal. Men nå skal vi begynne å fokusere mot tetkampen, seierskampen. De store favorittene, Martin Fourcade, han har åpnet 6,7 sekunder tregere enn Johannes Thines Bø. Og så skjøt faktisk Henrik Dabbe Lund 5 runder på liggende. Hele serien ut venstre, dessverre. Skjønner ikke hva som har skjedd det der. Korsarnikov, ingen mulighet på tiden til Thines Bø, selvfølgelig. Her kommer Martin Fourcade. Inngangstiden er bra. Han er tredje raskest inn, men han er 13,7 sekunder bak Johannes Thines Bø. Han hadde også en trøblet innstilling i dag da. Erlend Bjøntegård skal vi snart begynne å kikke etter, Ola, hvis ikke du har sett noe til han. Nei, ingen på stående akkurat nå. 16.07, etter 17.19. Fourcade 3 ned. Ja, slutter jo veldig tett og fint her da. Vant her i fjor. Og midt i siste, flott serie. Kommer til å være med å kjempe om den seieren også i år. Og her kan han, i motsetning til Johannes, gå rett ut. Og da tar han ledelsen 6,4 sekunder. Foran Tarjei Bø, som har lagt seg på andreplass. Det er selvfølgelig 5/10 foran broderen. Om på hver av skytingene gjør vel at seieren ryker, men at formen er i anmarsj, og at det skal bli mye moro med Johannes Thines Bø utover, det tviler jeg ikke på. Og så er det Tarjei Bø som får en bom på det siste skuddet. Ja, dessverre. Et grov bom på Tarjei langt under. Filip Jøntegård mot Martin Fourcade dette her da. Erlend Bjøntegård skal mot mål etter hvert. Emil var inne og skjøtte en runde på sin stående serie. Startet 2 minutter etter Johannes Thines Bø, Erlend Bjøntegård. Martin Fourcade i kjent stil. På vei inn mot skyting. Han har nesten 10 sekunder på Bjøntegård på det passeringspunktet midt på runden. Tarjei Bø gikk ut på 5. plass. Det er Bjøntegård, Håfer, Bø, Birkeland, Bø. Tarjei nederst av de. Før Martin Fourcade skal skyte. Fourcade har 7/10 til Johannes Thines Bø og 8,8 til Erlend Bjøntegård. Da har Bjøntegård gått bedre enn Fourcade på andre halvdel av runden. Og da tror jeg faktisk at Fourcade må fylle for å slå Erlend Bjøntegård. Her kommer Bjøntegård mot mål. Siste meteren inn. Det er antagelig et palløp det for Erlend Bjøntegård, og det er så viktig for en som trenger resultater for å komme seg med. Og han er strålende fornøyd. 14,4, sterk avslutning. Fourcade har 4 og skyter først. Og da blir det vel favorittseier til Martin Fourcade. Han skal gå den siste runden først. Bjøntegård har gått veldig sterkt. Har beste tid på den siste runden, Erlend Bjøntegård. Slått Johannes Thines Bø med 2,8 sekunder. Fourcade ut etter stående skyting, og han har en ledelse som vel skal kunne holde 8,5 sekunder. Og så kommer Fourcade til passering, og da ser vi at han har ganske bra kontroll på dette. 7,7, han har ikke noe sånn storform inne, for han har tatt til Bjøntegård, men han har ikke tatt nok til at dette blir spennende. Men må holde seg på beina for å holde hele veien inn. Fikk en ordentlig trøkk, Emil Hegle Svensen, 3+1, og langt, langt bak. Liv, dette var ikke bra. Nei, han så virkelig sliten ut på slutten av løpet nå, synes jeg. Ikke noe hyggelig å se Emil i den formen der. 2-0
0,6 bak er Emil Engle Svensen med sine fire runder. Og som du sa, det så ikke ut som han hadde slappet veldig av på slutten heller. Martin Fourcade sliter med å henge på landsmannen. Det er faktisk sånn at han ikke klarer det mot dette. Det er jo helt kjørt Fourcade også, sikkert stinn av trening. Jeg synes han ser tyngre ut enn han gjorde i fjor på denne tiden her. Både måten han går på, han er ikke så stabil, god teknisk, så han var i fjor på denne tiden. Men det er da ganske bra fart på disse to, så det skal vel gå for Martin med tanke på seieren. Han hadde jo 8,5 sekunder å gå på etter skyting Martin Fourcade, og da er det bare noen meter igjen, og da tåler han til og med et feiltak med staven. Han tar seieren i dette løpet, 13 sekunder foran Bjøntegård. Ja, det var en sterk avslutning. Det var rett og slett Detieu som var veldig, veldig pigg, og det er sikkert fordi at han må være i litt form så tidlig i sesongen for å være sikker på en plass på laget. Og det nødt Fourcade godt av på denne siste runden. Trygt alt han gjør. Det er jo imponerende at han gir så gode resultat, selv om han ikke ser ut som han er helt i toppform. Og da vitner vel kanskje og bekrefter vel at han blir skummel og vant. Avec Martin, première course, première victoire. On disait que vous étiez dans le doute ces dernières semaines après une préparation un peu particulière. Vous voilà rassuré. Ouais, le être dans le doute, c'est toujours un grand mot. Ensuite, j'ai besoin de... Je fonctionne un peu comme ça, j'ai besoin de... des résultats pour valoriser le travail qui a été fait. Voilà, c'est sûr que les sensations étaient bonnes ces derniers jours, mais c'est vrai qu'on a toujours besoin de... En tout cas, moi, personnellement, j'ai toujours besoin de confronter ces sensations à la réalité pour voir que je suis dans le juste. La préparation arrive à son terme et comment vous vous sentez globalement? Est-ce que vous estimez que vous êtes déjà à 100% ou est-ce qu'il y a encore, on est encore loin du compte? Non, je suis pas à 100% du tout, c'est pas l'objectif, c'est pas le but. J'espère déjà encore monter en forme d'ici la ouverture de la Coupe du Monde à Östersund. Je sens que notamment sur le dernier tour aujourd'hui, il m'en manque un peu par rapport à une configuration idéale. Ensuite, l'objectif c'est les Jeux. Les Jeux c'est en février. Il reste 3 mois, donc oui, l'objectif c'est d'être en forme, c'est d'engranger des podiums, engranger des victoires et des points en Coupe du Monde. Mais c'est aussi de gérer cette saison pour arriver au meilleur de ma forme au mois de février. Une dernière question sur vos adversaires, sur quand on regarde les temps de ski, on voit que Tarjei Bø en tout cas semble déjà très en forme. Johannes qui aujourd'hui fait une très belle course sur... Sur le premier tour, il est parti extrêmement vite. Voilà, il y avait des conditions de neige un peu spéciales aujourd'hui, ça peut aussi jouer, il faut voir. Pas uniquement sur une course, c'est ce que je dis, c'est la première de l'année, demain il y en aura une autre, où on va être en confrontation, donc ça va être intéressant de voir ce que ça donne. Et puis ensuite, voilà, la vérité, c'est dans 15 jours à Östersund, donc il nous reste encore un petit peu de temps pour y arriver et puis pour pas combler ce retard parce qu'il n'y a pas de retard et en plus je suis dedans, mais pour arriver au meilleur de ma forme, j'estime que j'y suis pas et lui on sait pas où il en est, donc c'est plutôt bon signe.